Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei igjen og velkommen til denne fjerde og siste delen av vårt mikrokurs, som en Learn Masterclass om grundprinsipper. Gjesten vår i dag Roar Thon fra Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, og det vi skal gjøre nå, det at Roar skal få lov til å være CISO i Learn, og så skal vi ta et lite verste for å se hvordan du kan hjelpe oss med å få orden på sysakene innenfor for sikkerhet, Roar. Skal jeg starte med å beskrive litt hvordan vi ser ut? Eller ja, hva tenker du? Ja, vi har ikke diskutert lønna mi enda, men det får vi ta etterpå. Det skal vi nok komme til enighet om. Jeg har aldri ikke lykkes med å få folk fornøyd med lønn, så du i trygge hender. Ja, det høres bra. Sånn kort oppsummert, vi et lite selskap med cirka 15 ansatte. Vi lager digitale produkter på en plattform som vi har utviklet selv. Gullet vårt, da, eller verdiene våre, knyttet til det vi har liggende på plattformen, som altså en cirka 1500 læringssamtaler i ulike formater. Det podcaster, det videoer, det ulike tekster, og det inneholder også litt sånne quizzer og refleksjonsoppgaver og bøker. Og de litt forskjellige alle sammen, og det litt forskjellige produksjoner som de inngår i. Så det det vi gjør. Og for å gjøre dette så har vi en have av ulike software ting. Vi bruker sånn som vi holder på nå, så vi noe som kalles for StreamYard, som vi gjør opptak i. Vi har noen ulike verktøy som vi bruker for å, ja, for å få speech, da, det som vi sier nå, til å bli tekst. Og så kan det også bli til speech igjen i et annet språk etter at det har blitt dratt gjennom noen prosesser. Og så bruker vi masse sosiale kanaler som Facebook og LinkedIn og Spotify og så videre og så videre. Så da har vi folk i Norge, vi har folk i utlandet, og vi hva skal man si for noe? Vi skal sy dette sammen. Og siden vi 15 stykker, så har vi ikke noe IT-avdeling. Vi har en person, og han heter Roar, som skal sørge for at vi bygger de riktige tingene, og at vi ivaretar sikkerheten godt nok, og at folk får god handlefrihet i hverdagen, men innenfor da de normale grensene, sånn at man så sikker som det fornuftig å være med det utgangspunktet vi har. Så da spørsmålet, Roar, hvor starter vi? Starter vi igjen? Ja, jeg kjenner på ansvaret allerede, for å si det sånn. Det bør du gjøre. Ja, hvis jeg skulle kommet inn da, rett inn fra gata for å ha gjort dette her, så hadde jeg nok følt et ganske sånn betydelig press i forhold til at ting kanskje hasta, fordi jeg ville jo ikke ha... En ting jo det du forteller meg om virksomheten nå, men det gir meg jo ingen oversikt over hva dere egentlig har og hvordan ting skjer. Så da vi egentlig inne på da, noen av disse igjen, grunnprinsippene i henhold til grunnprinsippet for IKT-sikkerhet fra NSM. Det å rett og slett bare få oversikt, kartlegge hvilke enheter som i bruk, kartlegge programvare som i bruk. Og det kanskje det liksom viktigste, og som selvsagt måtte jeg ha gravd meg litt mer ned i, når du snakker om gullet deres, hva egentlig det? Hvordan det plassert? Hvordan eksponert det? Så tror jeg fortsatt ikke jeg hadde sovet godt om natta, sånn bare ved å liksom fått oversikt over det. Fordi disse grunnprinsippene, for å ta utgangspunkt i det, for å gjøre denne jobben, så startet jo det med noen sånne enkle råd.
Og vi startet for noen år tilbake med fire effektive tiltak mot dataangrep. Og de ville jeg faktisk ha forsøkt å få på plass så fort som mulig. Og det hadde jo vært rett igjen en avhengig av hvor god oversikt og god struktur dere hadde, så ville dette kanskje vært enkelt eller være vanskelig å få oversikt over. Men det første ville være å oppgradere program og maskinvare. Altså, er det ting nå som kjører på disse enhetene som jeg har fått oversikt over, som da ikke har vært gjort noe med på lang, lang tid, eksisterer helt at rutiner her for å gjøre det regelmessig. Og hvis ikke gjør det, så er det rett og slett å installere oppdateringer, patcher, sikkerhetsoppdateringer så fort som overhodet mulig for å og hensikten med det er jo å lukke så mange sårbarheter som eksisterer, da, som fortløpende kan brukes. Du er fortsatt ikke 100% sikker, det er jo viktig å si, men du har fjernet deg fra noen ting som kan brukes mot deg. Neste er en sånn klassisk greie. Da. Hvem i Learn har rettigheter til både det ene og det andre? Hvem har altså superbrukerrettigheter, administrasjonsrettigheter? Og der vil jeg ha minimalisert det mest mulig. Men igjen, så har vi sånn balanse mellom sikkerhet og praktiske ting. Jeg vil ikke ha sagt at okay, det er kun meg som skal ha alt dette her og være Gud hver mann nå, fordi hva hvis jeg drar på hytta og dere ikke får tak i meg, og dere trenger å få tak i meg, ikke sant? Altså, du må legge inn noen at du faktisk har mulighet til å ha en slags sånn 24-7-drift, da. På noen av de tingene. Men igjen, at alle 15 ansatte skulle ha sluttbruker, eller altså at som sluttbrukere skulle ha administratorrettigheter til hver tenkelig ting hos dere, vil være uaktuell for meg. Det vil jeg i hvert fall ha slåss veldig for å si det sånn, at dere ikke skulle ha. Og så kommer noe som også er ganske vanskelig, da. Fordi det handler om at jeg kan ha en mening om det, fordi det fjerde og siste tiltaket, det er å blokkere kjøring av såkalt ikke-autoriserte programmer. Men hvem bestemmer hva som er autorisert eller ikke? Ja. Det er jo et vesentlig spørsmål. Fordi det kan hende at du, Frode, trenger et helt spesielt program med jobben din for å gjøre jobben din mest effektivt. Og jeg har ikke nødvendigvis noen forutsetning for å si at ja, men det trenger du ikke. Du kan bruke Excel. altså, det er den avveiningen der da, på det programmet du har der. Hvor kommer det fra? Hva slags rettigheter har det programmet i systemet vårt? Og så videre. Hvordan er det integrert? Så det å ha en klar formening om akkurat det vil være også noe som hadde stresset meg. Og det tror jeg nettopp hadde vært en sånn utfordring, i hvert fall når man kommer inn sånn og skulle ha nettopp den dialogen her. Hva er det dere virkelig trenger, og hva er det vi ikke trenger for å redusere mest mulig risiko? Så hvis du da sitter der med laptopen din, og du har et par programmer der som du ikke har brukt på halvannet år, så ville jeg nok ha argumentert for at de fjerner vi, Frode, de havner ikke på min autoriserte liste. Da har du nærmest bevist at du ikke trenger å ha det. Det er jo penger spart også. Det også, sånn at du ikke har tatt ned en piratversjon. Da hadde jeg vært enda mer skeptisk, for å si det sånn. Nei, det gjør vi ikke. Det kan jeg bare si, vi opererer kun med offentlige og anerkjente lisenser. Ja, bra. Altså, dette blir jo sånn, dette blir jo så veldig kjapt da, ikke sant? Fordi jeg håper jo folk skjønner at dette er jo ikke noe du bare kan få gjort sånn. Dette handler om å se ting over tid. Fordi en av de, hvis jeg hopper over til en slags enda mer kort versjon av NSMs grunnprinsipper, så har vi satt opp 15 prioriterte tiltak. Og da står det allerede at man skal kartlegge ting og få oversikt og så videre. Men et av tiltakene der er å kjøpe moderne og oppdatert maskin- og programvare. Det er enklere å skrive enn å gjøre det, fordi det handler jo om økonomi, det handler om ressurser og så videre, men det tar utgangspunkt i at man legger til grunn av at moderne teknologi er sikrere enn eldre teknologi, fordi at man har hatt sikkerhet kanskje i arkitektur og sånt på en litt annen måte. Men nettopp da spørsmålet hvilket operativsystem er dere kjører? Har dere liksom, er dere fortsatt på XP, eller har dere tatt noen skritt videre? Så hadde det vært et argument å ta. Da. Og så sier du at du har mange ansatte rundt omkring i verden, egentlig. Og hvorvidt vi skal kalle det en form for tjenerutsetting og så videre, kan sikkert diskuteres, men det åpner i hvert fall for nye problemstillinger i forhold til hvem er dere er avhengig av? Og så tror jeg at jeg ville ha sett litt på sluttproduktet, gullet deres.
Altså, en ting jo selve liksom produksjonstiden med alt det som implementerer der, men det liksom når produktet ferdig, der ligger jo gullet. Og hvordan sikrer man det da? Altså, skal det kanskje da løftes vekk og sikres på en litt annen måte enn å sikre liksom produksjonsdelen i det? For min tanke at produksjonen kan du liksom til en viss grad gjenoppta, men det å miste den totale summen av alt av det du har produsert over tid, og ikke kunne få det tilbake, vil jo være ganske kritisk. Så da snakker vi jo om å se på og legge opp en regelmessig plan for alt fra sikkerhetskopiering, som vil være viktig for alt i seg selv, men ikke minst også kanskje da å se på helt spesielle lagringsmetoder for sluttproduktet deres, som jeg forstår ikke nødvendigvis skal være offentlig tilgjengelig for alle, ikke sant? Sånn, det store i hvert fall, ikke alt. Noe av det er det, men allikevel sørge for at det ikke blir tuklet med og at dere mister kontrollen over det. Og så nevnte jeg jo liksom at jeg ville kjapt ha satt i gang oppdateringer og så videre, men jeg ville jo helt klart også implementert et regime for at det er faktisk en naturlig automatisert, mest mulig automatisert og oppdatering av det man har, slik at man sørger for at man så kjappest mulig er oppdatert som sådan. Og så ville jeg tatt en liten prat med, jeg tror jeg faktisk at det ikke er såpass store som virksomhet, at jeg tror jeg nesten ville ha tatt en prat med alle ansatte om hva de selv kan bidra med, gode passord, den type ting, ikke minst ha satt opp en policy for hvordan de skal rapportere når ting skjer. Hvis for eksempel PC-en deres bare helt uten videre stopper å fungere og restarter seg og så videre, altså liksom, hva var dette her? Fortsetter det å skje? Det kan være en helt vanlig feil, men det kan også være et tegn på noe annet. Hvor rapporterer man? Det høres ikke bra ut. Hvor rapporterer man det hen? Hva gjør man da? Er det bare noe jeg trekker på skuldrene av, eller er det faktisk noe som Roar ønsker å vite om? Så ja, så det er utrolig mye her som kan og skal gjøres. Så, det er nesten sånn, den samtalen vi kunne hatt nå er nesten uendelig, ikke sant? Hvis vi da tar utgangspunkt i grunnprinsippene da. Men det er i hvert fall litt av det jeg nå nevnte nå, som jeg i hvert fall sånn umiddelbart ville ha sett på, og så er det helt sikkert ting jeg ikke husker på i farta heller. Men igjen, se på disse 15 prioriterte tiltakene, hvis man nå hører på og vil ha en sånn quick greie på at dette her er faktisk viktig. Disse 15 tiltakene står veldig klart visuelt fremstilt i grunnprinsippene, og så er det da igjen alle de andre tingene man kan gjøre. Og da tror jeg det er viktig å igjen huske på at vi har delt disse inn i tre deler, hvor kall det en slags modenhetsskala. Det er ikke noe vits i å begynne å se for mye på del 3 hvis du ikke er fornøyd med tilstanden din på de første tiltakene under del 1. Da. Nei, jeg ser det er en logikk i å finne ut hva du har, hvordan du bør beskytte deg før du tenker på hva du skal gjøre når det skjer noe, og at du skal da komme tilbake. Men det er en ting vi ikke har snakket så mye om, og det er, jeg kommer jo fra, du er jo fra politiet, jeg er jo fra Forsvaret i utgangspunktet. Og jeg har mer tid i Forsvaret enn politiet også, og jeg er nok fra Forsvaret også. Ja. Men vi øvde mye. Uansett hva det var vi skulle, så øvde vi på det for å se hvordan håndterer vi det hvis noe er ute. Kan du komme med noen tips? Er det sånn at det er for større aktører, eller er det noe man kan gjøre, og i så fall hvordan for oss litt mindre aktørene også? Nei, jeg synes absolutt det er for de mindre aktørene også, og så kan man snakke om hva er en øvelse, men rett og slett det å satte seg ned med ledelsen i Løren og tatt en tabletop-øvelse hvor jeg sier at ok, ingenting fungerer, hva gjør vi nå? Ville nok fått fram en god del momenter som man både kan lære av, for det er viktig utifra hendelser, men også det ville sannsynligvis ha gitt meg mer informasjon enn hva jeg systematisk har greid å samle inn også, for det ville garantert ha dukket opp en del sånne smånisser i skapet på ting man ikke faktisk hadde helt oversikt over allikevel, eller at man får en forståelse av, ja, men det fungerer jo ikke på den måten. Vi har ingen avtale der, eller når A skjer, så skjer også B. Så det har vi egentlig ikke tenkt på før, og ikke tatt høyde for det. Så,
Så en ting er liksom å øve det i form av at det skaper kunnskap, det skaper refleksjon, og det skaper erfaring fra de som eventuelt skal sitte i posisjoner og bidra med et eller annet. Men jeg er nesten garantert på at det alltid også kommer til å sørge for at det kommer enda mer informasjon fram som man ikke visste om, fordi man har samlet masse folk i rommet, og man snakker om denne spesifikke tingen. Ja, jeg tror du har helt rett. All erfaring tilsier det. Vi skal ta oss og runde av der. Jeg vil egentlig avslutte med å si at jeg anbefaler alle å ta en kikk inn på nsm.no og se på de ulike grunnprinsippene for å se hva som er hensiktsmessig å implementere i forhold til hva du har av verdier og hvor sårbar du synes at din organisasjon er. Så må jeg få lov til å igjen da, takke deg, Roar, for at du ble med på denne samtalen. Og ikke minst ønsker jeg lykke til med det arbeidet du gjør for å fremme god sikkerhet på tvers av egentlig hele Norge. Du nevnte fra pensjonister til toppledere og sikkert innenfor skoleverket også. En veldig, veldig viktig jobb. Og til alle dere der ute, sikkerhet må være en integrert del av all annen styring i en virksomhet. Så Roar, tusen takk. Bare hyggelig. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.